Det er helg, og det er tid for båttur. Og Lilly, hva er stikkordet for pakkingen i dag? Varmt. Varmt, varmt, varmt. For ute er det Kaldt, kaldt, kaldt. vinter på Skjærhallen Gjestehavn. Det er litt fascinerende også. Sånn ser TN ut etter at Kong Vinter har vært og lagt igjen spor. Vinterbåtliv. Det er ikke så galt. Her er det politisperring, og det får oss jo til å stusse litt. Politisperringen er satt opp rett og slett fordi at det var noen som henla en båt her på brygga. For det er jo et problem rundt omkring i norske gjestehavner og andre havner at båter blir henlagt fordi eieren ikke lenger ønsker å ha noe med den å gjøre, og fordi det er dyrt å kvitte seg med den. Der ser vi toppen av masta på en gang stolt tresjekte. Nå skal vi hoppe ombord, og så skal vi måke litt snø, for det må vi jo. En vinterbåthelg. Deilig. Båt hele året. Første bud på med dieselvarmer. Ganger 2. Klar til oljepeiling. Inspeksjon under motor. Alt som bra ut. Altså, da er spørsmålet: hvorfor kommer dette? Det må være glykol. Det mangler ikke glykol på motoren. Det er litt rart det her, for at det var sånn forrige gang også. Jeg tok det bort, og så fyller det seg opp til en konstant mengde, nøyaktig det samme. Og så er det ikke mer. Jeg må jobbe mer. Nå kom solen! Nå burde vi gått på langrennsski, både på Ripa og på brygga. Ja, det ble påskestemning. Påskestemning. Det må sjekkes oljer og filtre. Skal vi se. Det er så godt som toppmarke. Rett under lokket. Det kan jo ikke være feil. Sånn. Sitter den. Da er det ikke tingene gjort. Pent som nytt. No stress. Da tar jeg den andre uten film. Eller med, så ikke dere tror at jeg skjuler noe. Rett under lokket. Litt mindre her. Men ingen krise. Absolutt ingen krise. Når det gjelder glykolen der,
så skjønner jeg det ikke, fordi at det har ikke kommet noe. Du ser det starter der, og så renner det forover. Det kommer ikke forfra. Det kommer ikke fra undersiden av motoren. Det kommer ikke fra tanken der. Og det kommer når motoren ikke går. Det kommer ikke når motoren går, for da har jeg testet det, for jeg har sett det før. Så dette må vi sjekke. Kan det ligge noe lekke i rommet foran, som klarer å komme seg gjennom skottet? Vi må finne ut av det, men først må vi ta dieselfilteret her. Rent og pent som nytt. Blir det fort nok møkkete, så for å holde det noenlunde ok, så er man nødt til å ta ting med en gang. Det skal bli fint å få tatt en ordentlig rengjøring nedi her igjen til våren. Men rent motorrom, egentlig er det Lilly som har snakket om rent motorrom, så det er hun som skal være oppi her med støvklut, men da må jo det grove bort først. Sånn, da er sjekken i motorrommet gjort før avreise, og vi går og starter opp. Så starter vi med åpent lokk, og så lukker vi, og så tar vi ut dynene og luftinga. Her husker vi alt i dag. Nå er motorluftinga åpnet igjen på styrbord motor. Grunnen til at vi legger inn dynene er jo fordi at når motoren ikke går, og båten bare ligger, så forsvinner ikke lufta fra varmeovnen, altså den varme lufta også. Det ville blitt mye kaldere i motorrommet hvis det var helt pipåpent. Hvordan går det med snøryddingen en halvtime etterpå? Ja, hvis det funker sånn som med bil, Ja. så vil det jo liksom blåse opp når man får fart. Ja, det vil jo det. Så jeg har prøvd å ta det med seg, men jeg tror kanskje at vi kommer til å få litt sånn av snø opp på ruta. Ja, men det går bra. Nå skal jeg ut og sette opp 360 i bilen. Sånn. Og da er det ett på midten også, ikke sant? Her legger vi Lilly på linja. Vi vil vel ikke se hvem som helst i øynene og si vinterbåtliv, det er for alle. Men det er veldig mange av dere som ser på som praktiserer det, og jeg vet at det er mange som får lyst til å gjøre det, og vi vil jo bare si gjør det. Men vær forberedt på at det er ikke som i juni og juli. Jeg trenger noen tips på hansker som jeg kan føle meg god og varm med, samtidig som det går an å jobbe med tau og andre sånne småting. Ja, vi ser du henger ut på ripa nærmest, men du er jo knallende god da. Hansker som verdens beste matros kan jobbe med på ripa. Men vi har jo lært om hektopascal i dag. 1 hektopascal økning i trykk tilsvarer 1 centimeter lavere vann. Og snittrykket i Norge ved havet er 1013, og i dag var det 1044. Og det høyeste registrerte trykket, hva var det? 1068. Og det var i 1907. Da var også det laveste
trykket registrert, og det var I januar 1907, så da var det både det høyeste og det laveste trykket registrert noen gang I Norge. Det ikke verst. Det fint. Da har vi gjort oss klar ute. Lili har gjort oss klar ute. Da har vi lagt opp ruta, og ser at vi skal gå rundt bryggeanlegget her, og så ut I Oslofjorden. Vi har Fomlungen fyr der. Vi har gått ut her fra Skjærhallen og skal sikte innover Oslofjorden mot Moss. Der ligger løver. Fine løver. Vi går opp I hastighet. Nå det 8 timer og 23 minutter til vi I Moss. Det kan vi ikke ha noe av. Vi drar til sjøs. Du med, Lili? Jeg med. Nei, gikk det utover neglene? Ja, jeg skal jo på sånn hyggelig selskap, og så gikk jo det sånn passe. Ja. Selskapet har jeg jo ikke vært på ennå, så det jo ikke blitt mislykket. Nei. Men neglene I forkant av selskapet. Ja, de bærer preg av vinterfendring. Ja. Ja, sånn det når man matros på helårsbåt. Greia at det helg. Det vinterhelg. Det den 9. januar, det ikke det? Og vi skal ta med deg på båttur hvis du vil. Vi jo godt I gang. Nå vi underveis til Moss. Og som Lili nevner, vi skal et sted, et selskap, har blitt invitert I kveld. Og så I morgen så drar vi vel videre, gjør vi ikke det, Lili? Jo da. Hva planen? Da tenker jeg at vi skal reise over på Vestfoldsiden. Ja. Horten, Ja, Storstrand. vi har fått respons. Jeg skrev at det var veldig, veldig hyggelig I Skjærhallen gjestehavn, og det mener vi jo. Og da fikk vi vite at det veldig trivelig I Horten gjestehavn om vinteren også, så vi skal avlegge den et besøk, tenker jeg. Ja. Men det 16. dag jul I dag. Vi har fremdeles 4 dager på oss, men når skal jula ut? I morgen. I morgen skal jula ut. Etter kaffe. Ja, så deilig. Før avreise. Før avreise I morgen. Da har vi en plan. Vi skal ta en kikk på et par-tre andre ting også, så vi tar det som det kommer. En ting som gjør en kaptein utrolig glad, det varmluftsutblåsing ved føttene. Det helt genialt. Glede. Da ser vi et eksempel på at det digitale gjerdet, eller hva de kaller det, båtalarmen til TN har gått I trygg båt. Jeg glemte å skru den da, så det får vi gjøre nå. Skru av alarmen. Da skulle det være I orden igjen. Vi har fått noen spørsmål om hvordan vi bruker navigasjonen. Og det klart, det så fint, for til sjøs har seere som består av alt fra folk som ikke har båt, men kunne tenke seg det og har lyst til å lære, til hardbarka navigatører og kapteiner I skipsfart. Men noe basic tar vi, for noen har spurt hvordan fungerer det der med kartplotter. Og nå det, som dere vet, nytt Raymarine-utstyr på vei inn. Inntil det skjer, så har jo jeg sagt at jeg glad I Skippo, og det jeg, så demonstrasjonen nå blir på Skippo. Det vi gjorde før vi dro, var at vi satt markøren I Mossekanalen, for det dit vi skal. Og så tok jeg gå hit, og da tegner den jo en rett strek fra Skjærhallen til Mossekanalen, tvers over land og alt, og så kan man lage autorute. Og da vil systemet lage en rute til deg som går på vann, og som går dypt nok. Skal det være hvis du har lagt inn riktig dybde på båten din I innstillingene. Men som du ser, så vil den sannsynligvis velge noen litt lengre ruter. Og vi har litt knapp tid I dag fordi vi skal et sted, og det også greit for dieselforbruk og så videre å prøve å kutte det ned litt. Så I stedet for å følge den blå streken så legger jeg meg litt øst for den, men så ser du der
Det er Vikerflu. Vikertangflu. Den må vi jo ikke komme øst for. Så nå ser vi, nå er vi litt for langt vest igjen. Da legger vi opp noen grader, og så vil vi se at den streken vil nærme seg Vikertangflu. Nå sa jeg nettopp at den går på dypt nok vann, men du ser Øtto-ruta her har lagt oss inn på feil side av den, men på dypt nok vann. Men jeg liker å være på rett side. Med noen unntak gjennom sommeren, når lysten på en kald er som størst, og det kan spares tid. Men da gjør jeg heller sånne små justeringer, når jeg vet at det er trygt, det er en forutsetning, enn å legge klampen i bånd og lage masse hekkbølger der hvor det er mye båtfart om sommeren. Ikke noe pekefinger, bare erfaringsdeling. Så, når vi har fulgt den blå streken helt fram, så er vi i Moss. Jeg vet ikke om dere kan se det, men nå var det nettopp et blink der borte. Og der er et til, og så kommer det tredje der. Og hvis du går på kartet i den retningen, så vil du se Færder fyr står der. Og på Færder fyr så står det FL 3 W 30 sekunder. Det betyr at det fyret som står på Færder blinker 3 ganger hvert 30. sekund med hvitt lys, som vi så. Det er litt tid mellom hvert blink. Man tenker kanskje at det er blink, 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 men det er ikke det. Men det går 30 sekunder mellom hver gang den treeren starter. Så hvis du nå hadde vært i tvil om hvor du var hen, så kunne du gått på kartet i den retningen du tror du er, og sett etter det signalet. 3 hvite blink hvert 30. sekund. Bli først kjent med det du ser, og så finne ut av hva det kan være. For ingen fyr i nærheten der vil ha den samme signaturen. Motsatt kan du selvfølgelig se i kartet hva som står der, og så se deg rundt og se om du ser akkurat den signaturen. Så hadde jeg visst at jeg skal mot Færder, jeg vet ikke hvilken retning det er, men jeg vet at Færder blinker 3 hvite hvert 30. sekund, så kunne jeg bare lett etter det og kjørt rett mot. Smart. Og igjen, det er mange som ser på. Veldig mange av dere kan dette helt elementært, men alle må begynne et sted. Det gjorde jeg også. Nå skal vi skifte kurs radikalt her. Alle båter, dette er Kystradio Sør på maritime sikkerhetsmeldinger utenfor arbeidskanalen. Hei, vakre. Hei. Det er ikke bare. Man skal på selskap og være litt matros samtidig. Nei, det skjønner jeg veldig godt. Du er flink. Vi har cirka 1,5 time igjen til Moss. Klokka er 15:41. Det begynner å bli litt skumring ute. Skal passere Engelsviken og over Krokstadfjorden og forbi Larkollen. Og så er vi jo plutselig i Moss. Nå kommer Flateguri opp på siden av oss. Flateguri er en grønn stolpe, og den var ikke lett å se. Der er den. En kombinasjon av dugg, skumring og gråvær. Ja, sånn er det. Vi har fått på dark mode på kartet vårt. Fungerer kjempefint. Og er i godt driv. 12,6 knop fart over grunn. Nok en liten fidus. Her ser vi det grønne blinket på Larkollen fyr. Det kommer snart til å gå over i rødt. Og hvordan vet vi det? Jo, for når vi finner det på skjermen, så ser vi det i sirkelen der. Så det så. Nå gikk den i rødt. Ja, det var bare et lite felt mellom der.
Nå har det jo vært en del sløsbrøyt over på båten, sånn at her kan det være glatt nå. Så veldig forsiktig. Ok. Bastefosen skal til Horten, det skal vi også i morgen. Da skal vi bare opp og legge oss bak den båten som ligger med lysene på der, hvis det går an å se. Så vi snakker 200-300 meter igjen. Velkommen til Moss Gjesthavn, står det. Vi føler oss velkommen her. Skal vi gå bort og se om vi kommer oss under broa, og så se på verket? Vi tar en avgjørelse nå, en vurdering når vi kommer nærmere på hva vi tror om å gå under broa. For den... Det er ikke høyere enn meg. Er vi ikke det? Jeg tror vi er cirka meg. Kult. Men hvordan klarer du å bakke og snu her inne hvis ikke det går da? Ja, jeg må jo bare det. Hvordan synes du det ser ut? Nei, jeg tror det går. Ja. Men nå er jo jeg og mine å bedømme avstander og se ting, det er jo natta. Jeg tror ikke vi har noe annet valg enn å prøve å komme oss gjennom. Nei, men jeg tror det går. Ja. Hva tenker du? Den er jo lavere jo mer du kommer dit, så hvis du legger deg midt i, så har vi i hvert fall mer å gå på. Ja. Snakker du med meg litt nå, Anna? Ja, det går fint. Dette må gå veldig bra, som jeg ser det. Ja. Ja. Topp, topp. Da holder jeg meg her. Ja. Du er happy? Ja. Null stress. Det er helt utrolig at de teiper det igjen, altså. Jeg skjønner at de stenger fasiliteten og sånn, men at de Jeg teiper... tror nå må vi ta et valg, for at vi skal inn her, for der inne er det is. Ja, Så vi må legge til her. ok. Nice. 4 meter til seilbåten bak. Supert. Oi, det ble fint. Men dette likte jeg ikke. Hvorfor det, Amas? Vi hadde jo betalt for å få lov til å koble oss på der. Ah. Vi har dieselvarmer og vi har gass. Så det eneste vi ikke får er varmt vann. Det vet jeg vi får i Horten, for der er ting åpent. Jeg lurte litt grann på verket, men... For der var vi så veldig fornøyd. Men dit tror jeg ikke vi ville kommet i dag. Rett og slett fordi det er is. Så dette ble helt fint, det. Det er sånn det blir. Er sjefsmatrosen fornøyd? Hæ? Er sjefsmatrosen fornøyd? Ja. Ja? Jeg håper ikke at det blir sånn snubletau, det er jo ikke det. Neida. Det er så fint så. Da er det bånn gass på dieselvarmeren. Sånn, det var fint. Komme seg på plass i gjestehavna i Moss, som altså ikke var så veldig gjestevennlig, synes jeg, med disse gjenpakka strømstolpene sine. Det sto velkommen til gjestehavnen i enden da vi seilte inn, eller kjørte inn, gjorde vi. Hvordan går det, Lilly? Er du klar for selskap? Ja, så lenge ikke det er strøm, så må vi finne alternativ B da. Til hår? Hår. Ja, for du tok jo i sånn fin sving, du, for at du skulle bli fin på håret. Ja. Skal jeg fortelle en hemmelighet? Ja. Jeg synes du er vakker på håret uansett. Ja, det er søtt. Men ja, jeg skal gjøre det beste ut av det. Ja. Det er godt og varmt her. Skal vi si noe om det? Noen lugarer og noen steder Ja. er det deiligere varme på Ja. enn andre, synes Ok. jeg. Så det vi her trenger- inne for eksempel, Her er det kjempevarmt. nydelig. Ja. Jeg skal flytte her. Ja, det kan det jo. Det vi trenger er med andre ord soneinndelt dieselvarmere.
Der har vi faktisk fått en henvendelse fra en veldig hyggelig, jeg tror det et ektepar. Kanskje jeg skulle ta kontakt med dem igjen og høre hva de kan foreslå av utstyr til båten. Jeg må forte meg. Vi skal egentlig ta et tog her fra Moss 1754. Det kommer ikke til å gå, men 18.00 da. Så nå skal det skiftes. Så skal vi ut av båtlivet og inn i selskapslivet. Så kommer vi tilbake hit igjen i kveld. Og så fortsetter til sjøs i morgen. Så kjapt nå, så er det kaffe. God morgen. Vi er i Moss, og her er det ikke strøm. Så da blir det ikke noe kaffe på den vanlige maskinen vår. Så nå skal jeg lage kaffe på den gode gamle måten. Her, fylt med vann. Sette på. Sånn. Jeg tror det blir blå himmel i dag. På tide å vekke Hans Christian. Hallo? Syvsover? Syvsover Andersen? Nå må du komme deg opp. Vi skal ut og kjøre båt. Ja, det gleder jeg meg til. Kom an, kaffen er klar. Deilig. Tøtt type. God kaffe da. Veldig, ja. Nå har jeg ikke smakt ennå, men... Ja. Funker den da? Skipperkaffe. Skipperkaffe. Varm er den også. Defroster er et tema. Ja. Og den sitter nede i gulvet her, så vi kan høre den veldig godt. Men den, der borte. Ser det nesten ut som i bilen. Veldig effektivt. Det var ikke så slapp over. Men det var det. Kanskje vi skal løfte på den platta i gulvet der nede, eller dørken, og så se på den motoren. Tenk om det var så enkelt at det bare er en slange som har hoppet av. En sånn kanal. Jeg tror uansett at vi må ta på det der antidugg-stoffet ditt også. Ja. Fordi hvis man ikke får så mye dugg, så blir det vel ikke så mye is heller. Nei da, helt klart. Er det lov å be om en kopp kaffe til? Det synes jeg. Det viser seg at defrosteren, den fungerer jo delvis. Men det tar tid. Må utforskes. Nå har det frosset fast, det. Sånn. Det er ikke helt sikkert at vi hadde kunnet ligge her et døgn til. Isen nærmer seg. Det er mindre plass der ute nå enn det var i går. Men se så vakkert det er. Det jeg sa i går med hensyn til strømstolpene, jeg har sjekket, og ja, det sto velkommen til Moss Gjestehavn ved innseilingen, men går man inn på nettsidene til Moss kommune, så står det at Gjestehavn er stengt. Så der burde jeg ha sett på den nettsiden. La ikke meg være den som klager over at marinaer og gjestehavner holder stengt om vinteren, for det er ikke mange av oss som trenger dem. Men det er veldig hyggelig da på de stedene hvor det er mulighet. Som for eksempel Skjærhallen, som vi jo skrev litt om i Båtens Verden. Og da fikk vi et svar fra en kar som mente at det var minst like bra i Horten, Gjestehavn. Så det er vel kanskje det vi skal sjekke i dag. Det kommer vi tilbake til. For nå er det plass til enda en kopp kaffe i den skrotten her.
tror jeg det på tide å gå ut og sjekke kalesjen her, for det kommer jeg på til morgenen da, mens jeg satt og tenkte at hvordan står det til her, for det har jo snødd på det taket, og så har vel vi kanskje hatt det litt varmt her når vi har åpnet motorrommet etter å ha vært ute og kjørt og så videre. Ja. Men, oi, ja. Her er det ikke veldig mye, men det er nok til at nok burde tas bort. Vi får gå ut og se hvordan det ser ut fra utsiden. Og ute er det kaldt. 7-8 kuldegrader i dag. Det var nede i 11 tidligere på morgenen. Sånn ser det ut på utsiden. Og det er klart, det er ikke ideelt med den isen du ser borterst der. Så det må jeg prøve å få vekk. Ellers så er vel resten av snøen bare ekstra isolasjon. Her kan vi se at T1 er ganske godt isolert. Det er bare ved luftinga at snøen smelter. Det tyder på at varmen holder seg der inne. Det er deilig. Lenger frem så ser vi at dekket også virker ganske tett. Ikke så mye varmetap der, for da hadde jo snøen smeltet. Og så et lite tips når du er ute og kjører båt om vinteren. Heng opp tauene dine. For hvis du hadde latt dem ligge på snøen der, så hadde de blitt veldig mye stivere og mindre håndterbare når vi skal legge fra etterpå. Så det tror jeg vi kommer til å bli glad for. Men her ser vi at de der er stivfrosne nå. Men det kommer til å ordne seg, det er ikke noe problem. Disse bildene skal jeg ta fram i juli, når vi sitter og svetter. Det er store kontraster i båtlivet når man velger å leve det hele året. Det er faktisk ikke noe høyere vann enn det var i går da vi kom, så dette skal gå greit. Det er ikke så veldig bredt her, men jeg tenker vi går med nesa mot andre siden, ja, og så snur midt i kanalen. Og isen trekker seg stadig nærmere. I går så var den ja, der ute hvor du ser den randen av der, men den har lagt seg lenger inn. Og ved nordre utløp av kanalen så ser vi helt bort til verket. Jeg har vært der i Vera Hotel som vi var på i fjor. Rett på bortsiden av Landmannen, eller hva det heter, der hvor det ryker av pipa. Her skal vi nok helst ha slått av litt is, kanskje. Det skal ikke bli for tungt. Vi skal ha et lite mannskapsmøte, og så tenker jeg vi reiser over til Horten. Vi ser. Bli med! Ja, nå er det skjerm ute, du. Ja. Det er kaldere i dag enn i går. Så nede i 11 i dag. Så. Ja, ja. Jeg må definitivt skrape is på rutene. Jeg føler at jeg har snakket om antiduggmiddel så lenge uten å vise det, at det er grunn til å tro at jeg bare fabler. Men det gjør jeg ikke. Her er det. Dette har jeg brukt i bilen. Vi har brukt det i båt tidligere, og nå skal vi bruke det i T1. Det har alltid hjulpet meg før. Jeg vet ikke om jeg rekker alle rutene i dag, men jeg skal i hvert fall prøve en nå før vi kjører. Det er ikke sikkert det vil bli så mye dugg nå på dagtid, men vi ser om vi klarer å se noe forskjell. Nå har jeg tørket bort der det bare var dugg. Resten nå er is. Jeg har vel egentlig aldri vært oppå der før. Og jeg har vel ikke isskrape med meg heller. Den ligger jo i bilen. Ja, kanskje. Dette er fri improvisasjon. Vifte. Det er jo definitivt bare vifte og varmer i samme. Vi har jo ikke varmtvannsbereder med varme fra motor. Men er det fordi at her har de kjørt kjølvannssløyfe ut fra motoren og inn til den defrosteren? Slanger fra motoren. Det ser jo sånn ut. Det finner vi jo ikke ut uten å følge disse. Disse to er i hvert fall kalde begge to. Så hvis det er derifra den skal ha varmen sin, så er det ikke noe rart at ikke det kommer varm luft. Dette må jeg rett og slett forske mer på. Hvis noen har løsningen, så send meg gjerne en melding til hallo, krøllalfa,
liliohc.no eller bruk kommentarfeltet. Jeg antar at det i hvert fall en varmetilførsel med de slangene, men i og med at det en egen det en egen knapp for varme, så skulle man jo tro at den også hadde et elektrisk element, eller en eller annen variant, men jeg må lese. Her det jeg mener. Her vifta, og der defrost. Men når man starter den, så skjer det jo ingenting. Ja, nå skal vi flytte de dynene som ligger i luka. Ja. Fordi vi nødt til å få startet opp motorene. Jeg tror de bare må gå litt. Ja, enig med du. Men hvordan blir rekkefølgen i dag? For i går så sa vi at juletreet skulle tas ned før vi dro fra Moss. Ja, men da trodde jeg at vi hadde strøm. Ja, sant. Ja, nei, men vi må komme oss til Horten. Rett og slett, der tror vi at vi får landstrøm. Vi har lyst til å komme dit i dagslys. Vi har lyst til å ta en tur i en butikk. Vi må i matvarebutikk også. Ja. Du klar for en liten operasjon ute i kaldere vær enn i går? Ja. Ja, så fint. Bra, da skal jeg gjøre den siste innsatsen her. Så skal jeg prøve å få på antidugg på den høyre ruta, eller styrbordrute, og så skal vi se om det noe forskjell på dem etter hvert. Vi går til verket. Litt lenger ned. Jeg tror jeg skal sende Lilly oppå der, hvis dette fungerer, for å få tatt resten. Det jo forholdsvis tydelig allerede hvor skillet går. Her bygger det seg mer. Her kommer det ingenting. Jeg har veldig god tro på dette. Du har jo vært med og sett på varmen i båten, og hvordan vi har oversikt over den med Trygg Båt-appen. Da kan vi se her. Da forteller Trygg Båt meg, motorrom, der, at det 6 grader her nede. Det var jo 30 grader da vi stoppet motoren i går. Og så har vi jo ikke hatt noe strøm her, så vi har ikke fått satt i varmeovnene. Vi la i dynene, men det var ikke før vi kom hjem. Men allikevel så det altså 6 grader igjen fra motorvarmen, så blokka holder seg varm lenge. Og vi ligger i Nordhavn, så den har jo ikke blåst rett inn. Så vi har vært heldige, men et døgn til så tror jeg vi hadde hatt problemer bak der. Så nå skal vi straks bare gjøre ferdig dette, og så starte opp, og så blir det varmt igjen, og så satser vi på landstrøm i Horten. Dynene? Ja. Det går fint uten også en stund, men ja, da har vi startet. Hvis vi bare henger på den, så vil jeg måtte jobbe så veldig med å holde bøven ute, og der har vi ikke noe fenderdekning. Hvis vi henger på den bak, så vil vi trekkes inn ved rumpa. Og så planen altså, Lilly, å gå ut noenlunde midt i elva og få nesa sydover, og rumpa nordover. Og så vil vi jo ikke, vi må ha styrefart i elva, for det så mye strøm. Men vi tar det med ro, så med ro vi kan. Ok. Vi fri. Vi fri? Ok. Hvor langt det bak til seilbåten? 2,5 meter. Ok. Hvordan vi? Fremover, nå det snitt. Fremover. Yes, bra. Ok. Så da vi fri fra... Nå vi fri fra brygga her. Hvor langt da? Nå vi 3 meter. Ok. Da det ikke fryktelig mye... Det ikke 34 meter over her da, altså. Og så blir jeg veldig glad for... Ja, vi vet jo nå